Forsvar en av statens grunnleggende oppgaver. I dag vi i en brytningstid mellom en krevende operasjon i Afghanistan og en stadig mer krevende fase av den, og mer fokus på hjemlige oppgaver for Forsvaret. Likevel skal vi alltid være beredt til å delta i utenlandsoperasjoner. Og fersk erfaring viser at mandat og forespørsel for dette kan komme brått. Jeg vil også takke komiteen for et godt samarbeid om en stor og viktig sak. Proposisjonen tar opp en lang rekke sentrale tema, og selv om hovedvekten både der og i innstillingen naturlig nok ligger på luftforsvar. Så selv om langtidsplanperioden 4 år, så har vedtakene som fattes i kveld bæring for mange tiår fremover. Viktigst i denne sammenheng at komiteen har samlet seg bak den største forsvarsanskaffelsen i moderne tid, og den største investeringen i Fastlands-Norge, og gitt sin tilslutning til anskaffelsen av inntil 52 F-35 kampfly. En samlet komité står også ved de sikkerhets- og forsvarspolitiske grunnlinjene som slår fast at Norge forankret i NATO, og at det transatlantiske forholdet avgjørende for vår sikkerhet. Det bred enighet i komiteen om Ørland som hovedbase for kampfly, og at det skal være et permanent fremskutt operasjonsbase i Nord-Norge. En samlet komité gjør viktige grep for å reformere Hæren og legge til rette for et moderne, robust og fremtidsrettet cyberforsvar. En samlet komité gir videre uttrykk for klare forventninger til en helt påkrevd personell- og kompetansereform i forsvarssektoren, som vil være grunnleggende for en forutsetning for det fremtidige forsvaret og for soldater, offiserer og sivilt ansatte. Vi står altså sammen om mye. Det må vi formidle i fellesskap. Samtidig må ikke det som reelle, substansielle og viktige uenigheter skjules. For mens vi i stor grad enige om hvilket forsvar vi vil ha, vi samtidig uenige om hvilket forsvar vi reelt sett har i dag. Og vi også uenige om regjeringens forslag bringer oss nærmere det forsvaret vi bør ha. Regjeringen hevder at det balanse mellom oppgaver, struktur og ressurser, og at denne balansen videreføres i deres forslag til langtidsplan. Hvor mye det hadde gledet meg at det faktisk stemte, så mener altså Høyre sammen med resten av opposisjonen at regjeringens bilde ikke stemmer overens med virkeligheten. Dette utgjør en fundamental forskjell i utgangspunktet for hvordan man skal forholde seg til Forsvarets videre utvikling. Det dette som utgjør kjernen i den politiske uenigheten rundt Forsvaret, ikke spørsmål om lokalisering. Det her debatten burde føres. Fra Høyres side ønsker vi en debatt om nettopp disse tingene, men det har vist seg vanskelig. Og det flere årsaker til det. Regjeringen har igjen levert et svakt og til dels mangelfullt beslutningsgrunnlag for Stortinget i en viktig forsvarssak. Proposisjonen inneholder forslag til beslutninger som både samlet og hver for seg vil ha store konsekvenser for Forsvaret, for ansatte og for flere lokalsamfunn i Norge, både på kort og lang sikt. Hverken premisser, skjønn eller konsekvenser synliggjort og begrunnet på en tilstrekkelig måte. Sånn sett føyer for så vidt denne proposisjonen seg inn i en praksis fra departementet. Det har også tidligere vært påpekt fra denne talerstolen. Komiteen har søkt å avhjelpe dette ved å stille 291 oppfølgingsspørsmål. Alle spørsmål og svar vedlagt innstillingen. Det ikke akseptabelt at man får så dårlige beslutningsgrunnlag til Stortinget, noe opposisjonen har omtalt grundig i innstillingen. Et så avgjørende premiss for langtidsperioden som de økonomiske planforutsetningene omtalt over 2 sider i proposisjonen. Når regjeringen ikke kan eller vil gi svar på helt grunnleggende spørsmål knyttet til økonomi og operative forhold i forslagene sine, så gjør det jo vanskelig for seg selv å samle nødvendig støtte. Det en lang rekke spørsmål som bør debatteres. Hvordan sikrer vi en solid og fremtidsrettet personell- og kompetansereform som et samlet storting stiller seg bak? Hvordan sikrer vi enda bedre oppfølging av våre veteraner? Stortinget vedtar i kveld den største anskaffelsen noensinne i Hæren, nye pansrede kjøretøy til en verdi av 10 milliarder kroner. Det stiller et samlet storting seg bak. Vi bør diskutere realismen i å operere Sjøforsvarets nye fartøystruktur med nye og viktige kapasiteter innenfor et flatt driftsbudsjett. Hvordan kunne vi fått langt mer militær evne ut av Heimevernet enn vi gjør i dag? Og vi bør diskutere bekymringen knyttet til driftsutgiftene til de elementene forsvarssjefen foreslo avviklet,
og regjeringen foreslo å beholde. Disse utgiftene løper fra dag 1 i planperioden, mens pengene som tilføres forsvarsbudsjettet for å bidra til dekningen av dette, først får full effekt i siste år av planperioden. Eller et enda viktigere spørsmål, som strukturens bærekraft på sikt. De forhold som forsvarssjefen i sin prinsipielle uttalelse omtaler som «svært krevende», eller en forsvarsstruktur som av FFI beskrives som «skjør og marginal». Ikke minst i lys av den andelen av kostnadene ved kampflyanskaffelsen som nå må tas innenfor forsvarsbudsjettet. Den delen øker med mellom 9,5 og 15,5 milliarder kroner. Det er derfor litt overraskende at forsvarsministeren utelukkende har gått til angrep på opposisjonen for det han kaller beslutningsvegring i 2 enkeltspørsmål i luftforsvaret. Espen Barth Eide beskylder i dagens VG opposisjonen for å drive taktisk spill. Statsrådens frittgående statssekretær påstår i tillegg at opposisjonen farer med løgn og fører velgerne bak lyset fordi vi drister oss til å være saklig uenig med regjeringen. Det er karakteristikker jeg mener man fra regjeringshold bør holde seg for god til. Jeg velger likevel å fokusere på det positive. Jeg vil gi regjeringen ros for arbeidet man har startet med å tenke på en omfattende personell- og kompetansereform i forsvarssektoren. I lys av endret samfunnsmessig og demografiske utviklingstrekk så er det ingen tvil om at Forsvaret må tilpasses en ny utfordring og en ny tid også på dette området. Det må til en helhetlig gjennomgang av befalsordningen og dagens ordning for grenaderer. Fra Høyres side vil vi ha en rask avklaring av spørsmålet om en nyinnrettet befalsordning etter NATO-standard som åpner for rendyrkede spesialister. Vi støtter en slik nyinnretning. Det må også åpnes for langt større mangfold i rekrutteringen til Forsvaret, og man må rett og slett skape bedre løsninger. Samspillet med det sivile samfunnet må styrkes og fordypes. Normalisering må være et stikkord, samtidig som den fagmilitære profesjonen må rendyrkes der det er nødvendig. På sikt er nok denne reformen enda viktigere enn kampflyanskaffelsen for Forsvaret. Soldatene, menneskene, er vår aller viktigste ressurs. Komiteen har ønsket å anerkjenne dette i den form komiteen kan, gjennom merknader og gjennom utformingen av innstillingen, hvor personell- og kompetansekapitlet er satt først blant avsnittene knyttet til organisasjon og operativ evne, til og med før forsvarsgreinene. Det er en symbolsk, men like fullt viktig handling. Også Forsvarets veteraner utgjør en ressurs. De samme menneskene, de samme soldatene, er etter endt tjeneste. Det er lagt ned betydelig innsats for å styrke oppfølgingen og anerkjennelsen av Forsvarets veteraner de siste årene, og jeg vil også for det gi regjeringen ros. Viktig arbeid er gjort, og viktig arbeid gjenstår. 27 av handlingsplanen 126 tiltakspunkter er implementert. Samtidig er det viktig å forbedre arbeidet for veteraner videre. Komiteens flertall, det vil altså si Fremskrittspartiet, Høyre og Kristelig Folkeparti, vil gjøre dette her gjennom å se på muligheten for et nytt, forenklet og forbedret tjenestebasert opplegg for økonomisk kompensasjon, framfor å flikke videre på dagens uoversiktlige mengde av erstatningsbaserte ordninger. Vi ber også om at man ser på hvordan man kan organisere sivil forvaltning etter én dør inn-prinsippet. Kjernen av Forsvarets oppgave er å levere operativ evne. Høyre har i denne prosessen med langtidsplanen blitt anklaget for å prioritere asfalt foran operativ evne. Det er ikke riktig. Samlet vil våre forslag forbedre Forsvarets operativ evne i større grad enn regjeringens forslag. Vårt forslag til innretning av Heimevernet vil bety en stor økning i landmilitær evne. Regjeringen vil kutte i Heimevernets spisse ende, innsatsstyrkene, og videreføre en for stor struktur med for lite trening. Opprettholdelsen av CRC Mågerø sikrer nødvendig seighet og redundans for en svært viktig funksjon i et sårbart system. Det er klare faglige argumenter for 2 CRC-er. Høyre ønsker på sikt 3 mekaniserte manøverbataljoner i Hæren. Det å foreta de riktige omstillingene i riktig rekkefølge og tempo, og etter solide og etterprøvbare analyser, skaper forankring og forutsigbarhet i organisasjonen, og det kan redusere kompetansetapet og også spare kostnader. I en tid hvor Forsvaret allerede er presset økonomisk, er det å spare hundrevis av millioner i flytte- og investeringskostnader de neste årene
i tillegg til å unngå kompetansetap og økte pendlerutgifter, faktisk et poeng. Alle disse forslagene vil øke Forsvarets operative evne. Høyre har siden 2008 til sammen foreslått å øke forsvarsbudsjettene med 2,65 milliarder kroner, så det kan flys mer, seiles mer og øves mer. Vi har vist, og vi viser i denne innstillingen, både omstillingsevne og betalingsvilje. Kampflyanskaffelsen er den altoverskyggende enkeltfaktoren for Forsvarets fremtidige virke, både operativt og økonomisk. Selv om anskaffelsen fortsatt er beheftet med en grad av usikkerhet, både økonomisk og tidsmessig, er denne saken så viktig at Høyre vil bidra til å skape enighet og forutsigbarhet for anskaffelsen og for Forsvarets bærekraft i lys av den. Forsvarssjefen påpeker i klare ordelag behovet for å opprettholde ambisjonen om 52 fly for å sikre Forsvarets evne til å løse alle pålagte oppgaver. Det er derfor med en viss undring vi har merket oss regjeringens forslag som over tid kan bidra til unødvendig usikkerhet om anskaffelsen og ambisjonsnivået. Vedtak i Stortinget foran hver anskaffelse er et brudd med normal anskaffelsespraksis og en invitasjon til jevnlig omkamp og saldering gjennom kutt i antall. Regjeringens begrunnelse, nemlig at dette betyr større politisk kontroll og mulighet til å forholde seg til endrede forutsetninger i prosjektet, det endrer ikke dette bildet. Stortinget skal selvsagt også ved en normal anskaffelsesprosedyre bli løpende og grundig orientert om eventuelle endringer i prosjektet. Viktigheten av kampflyene til tross, forsvarssjefen anbefalte i sitt fagmilitære råd en ekstra bevilgning på 37,5 milliarder kroner til anskaffelsen. Regjeringen legger i stedet inn en ekstra bevilgning i intervallet 22 til 28 milliarder kroner. Økningen i andelen av merkostnadene som tas innenfor forsvarsrammen, vil ha store konsekvenser for Forsvarets struktur og evne på andre områder. Forsvarsministeren sier at flyene må stå et sted, og det har han selvsagt helt rett i. Høyre støtter, i likhet med et bredt flertall i komiteen, Ørland som hovedbase for kampfly. Ut fra en samlet vurdering synes Ørland best egnet for å samle hoveddelen av Luftforsvarets styrkeproduksjon. Høyre vil i tillegg ha en permanent framskutt base lenger nord, men i motsetning til regjeringen ønsker vi en løsning der den, gitt viktige forutsetninger, søkes etablert i Bodø. Regjeringen har i sine regnestykker forutsatt at hele regningen på ca. 3 milliarder kroner for å flytte rullebanen i Bodø legges på Forsvaret. Men ut fra en helhetsvurdering mener Høyre at det bør kunne finnes en løsning basert på bidrag fra alle relevante aktører, inkludert Forsvaret, som etter vår oppfatning uansett ikke kan forvente å forlate Bodø kostnadsfritt eller med økonomisk gevinst, slik regjeringens alternativ legger opp til. Disse faktorene vil avgjøre om Bodø-alternativet er mulig å realisere. Det er en klar forutsetning for Høyre at Forsvaret ikke blir sittende med regningen alene. Sammen med Kristelig Folkeparti har vi derfor fremmet forslaget Stortinget ber regjeringen utrede en løsning der en framskutt operasjonsbase for kampfly i Nord-Norge etableres i Bodø. Summen av forslagene om Rygge militære flystasjon er svakt begrunnet og underbygd. Så lenge man velger å opprettholde HV-01 og helikopterdrift på beredskap, vil dette medføre betydelig behov for støttefunksjoner med tilhørende infrastruktur og areal. Sør-Norges største ammunisjonslager, eneste ilandføringspunkt og distribusjonspunkt for militært drivstoff, samt omfattende sambands- og IKT-infrastruktur ligger på Rygge. Dette er funksjoner som må videreføres, men kostnad og opplegg for dette er ikke synliggjort. Høyre vil derfor ha en langt grundigere utredning av mulighetskonsekvens- og kostnadsanalysen og helheten i forslagene, inkludert mulig tilførsel av annen aktivitet. Høyre er og har alltid vært villig til å fatte vanskelige beslutninger for å gjøre omstillinger i Forsvaret. Og det har vi vist over lang tid, ikke minst da vi satt i regjering fra 2001 til 2005. Men da må det være snakk om de riktige omstillingene, som gir reell og målbar operativ gevinst eller økonomiske innsparinger. De må dessuten være bygd på solide analyser og etterprøvbare økonomiske og faglige premisser. Etter vår oppfatning oppfyller ikke regjeringens framlegg disse forutsetningene. Og jeg vil med det ta opp det forslag der Høyre er medforslagsstiller. Representanten har tatt opp det forslag hun selv har referert. Det blir replikkordskifte begrenset til 3 replikker, og første replikant er representanten Sverre Myrli. Deretter Snorre Valen. Myrli, vær så god.
President, på en konferanse i regi av de 2 største befalsorganisasjonene i Forsvaret i vakre Lillestrøm tidligere i vår, så sa komitélederen: det er viktig at lokaliseringssakene ikke overskygger de store linjene. Det var så godt sagt at jeg noterte det ordrett. Dessverre så har ikke Høyre fulgt opp dette i arbeidet med langtidsplan. Det ble nemlig baser og lokalisering som ble Høyres store sak. Høyre vil ikke gjøre noen endringer i Luftforsvarets basestruktur. Alt skal være som i dag. Så jeg har 2 spørsmål til komitélederen. Er hun fornøyd med det inntrykket som en utad sitter igjen med om hva som har vært Høyres viktigste saker under behandlingen av denne langtidsplanen? Og spørsmål 2. Hvilke sikkerhetspolitiske eller forsvarspolitiske vurderinger ligger bak Høyres vurdering om ikke å fatte beslutning om lokalisering av fremskutt kampflybase i Nord-Norge? Ine Marie Eriksen Søreide, vær så god. President, Lillestrøm er et vakkert sted. Jeg vil si at Strømmen er et nesten enda vakrere sted. Og det er jo interessant, president, at nettopp denne replikken kommer fra representanten Sverre Myrli. For er det ett parti som har bidratt til å la basespørsmålet overskygge alle andre spørsmål, så er det jo nettopp Arbeiderpartiet. Som jeg la vesentlig vekt på i mitt hovedinnlegg, så handler jo dette om alt mulig annet enn basestruktur. Det handler om de sikkerhetspolitiske lange linjene, det handler om personell- og kompetansereform i Forsvaret, det handler om ikke minst kampflyanskaffelsen, som er det altoverskyggende og det vesentlige. Men som forsvarsministeren også sier, flyene må stå et sted. Og vi er helt enige med regjeringen at Ørland skal være hovedbase for kampfly, men vi har altså en annen preferert løsning for den framskutte operasjonsbasen. Vi mener det vil være fullt mulig å finne en løsning på det spørsmålet, og derfor har vi bedt regjeringen sammen med KrF om å utrede en løsning som innbefatter Bodø som framskutt operasjonsbase i nord. Neste replikant er representanten Snorre Valen, og deretter Olav Grøtting. Valen, vær så god. President, i innstillingen side 27 så er det en merknad fra Fremskrittspartiet og Høyre som går ut på følgende, jeg siterer: Komiteens medlemmer fra Frp og Høyre har merket seg begrunnelsen for hvorfor regjeringen foreslår å forelegge hver enkelt anskaffelsesbeslutning for Stortinget, men mener likevel at dette avviket fra etablert praksis er egnet til å skape unødvendig uforutsigbarhet rundt et prosjekt som vil definere forsvarsutviklingen i 10-årene fremover. President, komitélederen sitter i opposisjon, og en skulle jo da tro at komitélederen var opptatt av at Stortinget skulle ha så mye hånda på rattet som mulig i kampflykjøpet. Så jeg har 2 spørsmål. Kan komitélederen gjøre rede for det? Hvorfor man ikke ønsker å ha så god styring på innkjøpet som mulig? Og for det andre, mener ikke komitélederen at åpningene for omkamp, som ligger i å ville ha Bodø som framskutt operasjonsbase, og samarbeid med Frp, som ikke har klart å bestemme seg i det hele tatt, skaper større usikkerhet for de involverte enn det regjeringspartiene gjør? Ine Marie Eriksen Søreide, vær så god. President, dette er jo også et interessant spørsmål, all den tid representanten Snorre Valen og hans parti egentlig ikke ønsket å kjøpe kampfly i det hele tatt, og dersom de skulle kjøpe, så skulle det være noen andre enn det Stortinget nå i dag slutter seg enstemmig til. Og det er jo også interessant at denne replikken kommer fra Snorre Valen, fordi han sitter altså i den regjeringen som nå gjennomfører flykjøpet. Og det betyr jo at det er representanten Snorre Valen og SV som åpenbart ikke har tillit til sin egen regjering for gjennomføringen av denne anskaffelsen. Det har Høyre, og vi kommer i dag sammen med resten av Stortinget både til å vedta at man skal kunne anskaffe inntil 52 fly, men vi har også ønsket at det skal være etter normal anskaffelsesprosedyre. Og det er nesten fristende å stille spørsmålet tilbake til representanten Snorre Valen. Hva er det ved regjeringens handlemåte som gjør at SV mener det er så viktig å få fram årlige anskaffelsesbeslutninger i Stortinget foran hver ny bolk av kampflykjøp? Og siste replikant i denne replikkrunden er Olav Grøtting. Grøtting, vær så god. Takk. President, Høyre uttrykker flere stand i innstillingen bekymring for den økonomiske balansen i Forsvaret i dag. Høyre anerkjenner at de nye kampflyene vil medføre både store investeringskostnader og økte driftskostnader for Forsvaret i årene fremover. Samtidig gjør Høyre det klart at de ikke vil være med på å ta de store strukturgrepene som regjeringen gjør for å sikre Forsvarets økonomiske balanse. Så jeg vil derfor spørre representanten Søreide om hva som er Høyres løsning for å finansiere den forsvarspakka som partiet har lagt fram. Ine Marie Eriksen Søreide, vær så god.
Ja, det spørsmålet har jeg jo egentlig allerede svart på gjennom mitt hovedinnlegg, men jeg gjentar gjerne hovedpunktene. Vi ønsker også endringer i likhet med det regjeringen gjør, altså at man legger hovedbasen på Ørland. Man får en framskutt operasjonsbase i Nord-Norge, men vi har altså en annen løsning for hvor den skal ligge. Som jeg sa, så ønsker vi å spare flytte- og investeringskostnader på flere 100 millioner kroner i de kommende årene ved at vi ikke går inn for en del av de flyttingene og endringene som regjeringen legger opp til. Det er viktige driftsmidler for Forsvaret i den krevende fasen man nå går inn i, med innfasing av nye kampfly. I tillegg så har vi altså siden 2008 foreslått å legge inn 2,65 milliarder kroner mer til Forsvaret, som også ville sikre drift av de kapasitetene vi mener er nødvendige og viktige i Forsvaret, også utenom kampfly.